Leksjon 1. Naturutforskning. Det finnes en som heter Greenvale nasjonalpark. Den ligger ikke så langt herfra. Det høres ut som et fantastisk sted å besøke. Hvilke aktiviteter finnes der? Parken tilbyr turstier og naturskjønne piknikplasser, perfekt for en dagstur. Så herlig. Jeg liker å utforske naturen og tilbringe tid utendørs. Da ville du elsket det. Utsikten er fantastisk, spesielt ved solnedgang. Det høres magisk ut. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må være. Det er det virkelig. I tillegg finnes det diverse dyrearter å observere. Det gjør eventyret enda bedre. Jeg skulle gjerne tatt bilder av landskapet. Du bør absolutt ta med kameraet ditt. Landskapet er ganske fotogent. Leksjon 2. Strender og sjarmerende arkitektur. Har du noen gang besøkt en strand som har gjort deg fullstendig målløs? Ja, det har jeg. Det er noe magisk med lyden av bølger som slår mot kysten. Jeg er helt enig. Måten sollyset danser på vannet på er rett og slett fascinerende. Det er som om havet er et lerret malt med skimrende farger. Og hva med arkitekturen nær stranden? Noen av disse strukturene er ganske sjarmerende. Absolutt. Blandingen av moderne design og tradisjonelle elementer skaper en unik atmosfære. Jeg synes det er fascinerende. Det er som om hver bygning har en historie å fortelle. Ja, og de livlige fargene gjenspeiler ofte den livlige ånden i området. Jeg skulle gjerne utforske et sted der stranden møter fantastisk arkitektur. Leksjon 3. En bestevenn å dele livet med. Det er ganske forfriskende å ha en bestevenn som man kan dele alt med. Jeg er helt enig. Å ha noen å betro seg til gjør livet så mye rikere. Det er betryggende å vite at man kan diskutere tankene sine uten å dømme. Nettopp. En ekte venn lytter og gir støtte i både gode og utfordrende tider. Jeg kan ikke forestille meg å navigere livets oppturer og nedturer uten en slik ledsager. Det utgjør virkelig en betydelig forskjell, ikke sant? Ja, og det å dele øyeblikk, både store og små, skaper varige minner. Disse minnene blir selve vevet i livene våre, flettet sammen med latter og glede. Jeg setter stor pris på disse delte opplevelsene. Leksjon 4. Støttens kraft. Har du noen gang lagt merke til hvordan litt støtte kan forvandle ens dag? Det kan faktisk gjøre en dyster situasjon til en mer utholdelig opplevelse. Jeg synes at selv enkel oppmuntring kan gjøre underverker for humøret vårt. Absolutt. Det er viktig å omgi seg med positive påvirkninger. Jeg har sakte, men sikkert funnet måter å takle livets utfordringer på. Det er en prisverdig tilnærming. Å søke støtte er et tegn på styrke, ikke svakhet. Jeg setter pris på det perspektivet. Det hjelper meg å føle meg mindre isolert i mine kamper. Husk at vi alle møter vanskeligheter, og dele dem kan lette byrden. Takk for den påminnelsen.
Det er betryggende å vite at jeg ikke er alene. Leksjon 5. Usannsynlige møter. Tenk deg en lærer fra en østlig skole som møter en cowboy fra Vesten. Det høres ut som starten på spennende historie, ikke sant? I starten kan det være vanskelig for dem å forstå hverandres synspunkter. Ja, kulturelle forskjeller kan føre til misforståelser, i hvert fall i starten. Jeg tror imidlertid at slike møter kan fremme vekst og læring. Absolutt. De ville etter hvert oppdage noe de ville ha til felles, kanskje gjennom felles interesser. Jeg kan allerede se for meg de humoristiske utvekslingene og de pinlige øyeblikkene de ville oppleve. Det kan bli et herlig eventyr fylt med latter og innsikt. For en fascinerende måte å utforske skjønnheten i mangfoldet. Leksjon 6. Pieta av Michelangelo. En av Michelangelos mest berømte skulpturer er Pietaen. Det er virkelig et mesterverk som fanger dype følelser og kunstneres dyktighet. Måten hans skulpturer til Maria som holder Jesus på er både rørende og kraftfull. Ja, detaljene i uttrykkene deres formidler en dyp følelse av sorg og kjærlighet. Det er bemerkelsesverdig hvordan en enkel skulptur kan vekke så sterke følelser. Michelangelo hadde virkelig en gave for å vekke stein til live. Jeg lurer ofte på hva som inspirerte ham til å lage et så gripende verk. Hans forståelse av menneskelige følelser er tydelig i hver kurve og kontur. Det etterlater absolutt et varig inntrykk på alle som ser det. Leksjon 7. Læring gjennom nettbaserte veiledninger. Har du noen gang prøvd å se veiledninger på nettet? Ja, de er ganske nyttige for å lære nye ferdigheter i ens eget tempo. Jeg synes de kan være utrolig informative og dekke et bredt spekter av emner. Absolutt. Noen ganger deltar jeg til og med på workshops i lokalsamfunnet mitt for å forbedre forståelsen min. Det høres ut som en fin måte å komme i kontakt med andre som deler lignende interesser. Det er også en utmerket mulighet til å praktisere det jeg har lært. Jeg setter pris på den interaktive naturen til slike workshops. Det gjør læringen morsommere. Jeg er enig. Å dele erfaringer med andre beriker læringsprosessen. For en fantastisk måte å fremme et fellesskap av ivrige elever på. Leksjon 8. Rabatter og lojalitetsprogrammer. Har du lagt merke til hvor mange butikker som tilbyr rabatten nå for tiden? Det virker faktisk som en strategisk måte å tiltrekke seg flere kunder på. Jeg synes lojalitetsprogrammer er spesielt interessante. De belønner folk som handler ofte. Absolutt. Det er en vinn-vinn-situasjon for både bedriften og kunden. Jeg benytter meg ofte av disse programmene for å spare penger. Det er alltid tilfredsstillende å få rabatt etter å ha vært en lojal kunde. I tillegg oppmuntrer oss til å utforske nye produkter som tilbys i butikken. Ja, det kan være ganske spennende å oppdage nye varer, spesielt med rabatt. Jeg mener det er viktig å holde seg oppdatert om slike avtaler. Leksjon 9. Værmisunnelse. Det er en så vakker dag ute. Jeg skulle ønske du også kunne oppleve det.
Jeg misunner deg. Det regner her, noe som virkelig setter en demper på humøret mitt. Jeg kan bare forestille meg hvor tingene lyden av regn må være for deg. Det får meg faktisk til å lengte etter solfylte dager fylt med varme. Kanskje du kunne planlegge et besøk for å nyte været her snart? Det høres herlig ut. Jeg skulle gjerne sluppet unna tristessen litt. Litt solskinn kan gjøre underverker for humøret, er du ikke enig? Absolutt. Jeg ser allerede for meg å slappe av i solen. La oss håpe at været bedrer seg for deg snart. Leksjon 10. Utforske hobbyer. Jeg har tenkt på å skaffe meg en ny hobby. Det høres interessant ut. Hva har du i tankene? Jeg vurderer fotografering. Det virker som en givende aktivitet. Jeg støtter helhjertet den ideen. Å fange øyeblikk kan være ganske givende. Jeg tror det lar deg se verden fra forskjellige perspektiver. Nettopp. Det er en fantastisk måte å uttrykke kreativitet på. Har du noen andre hobbyer du synes er hyggelige? Ja, jeg elsker også å male. Det er en fin måte å slappe av på. Disse aktivitetene høres ut som en perfekt blanding av kreativitet og glede. Leksjon 11. Forstå forsikring. Det er greit å vite om de ulike aspektene ved bruk av Mastercard. Å forstå begrepene kan faktisk spare en for uventede overraskelser. Er det noen tilleggsforsikringer jeg bør vurdere når jeg bruker kortet mitt? Ja, mange kort tilbyr reiseforsikring, noe som kan være ganske gunstig. Det er nyttig informasjon. Det aspektet hadde jeg ikke tenkt på. Det er alltid lurt å lese det med liten skrift for å sikre at man er tilstrekkelig dekket. Jeg setter pris på innsikten din. Den hjelper meg å ta informerte beslutninger. Jeg hjelper gjerne til. Kunnskap er viktig når det gjelder økonomiske spørsmål. Takk for den verdifulle informasjonen. Det settes stor pris på. Leksjon 12. Grønn godhet. Har du noen gang lagt merke til hvordan agurker er grønne? De er jo ganske livlige og symboliserer friskhet, ikke sant? Absolutt. Det får en til å tenke på hvor usedvanlig bra grønnsaker er for deg. Nettopp. De er fullpakket med vitaminer og mineraler, noe som gjør dem til en viktig del av et sunt kosthold. Har du en favorittgrønn grønnsak, da? Jeg vil si at spinat er min favoritt. Den er allsidig og kan brukes i mange retter. Og, jeg elsker også spinat. Har du noen gang prøvd det i en smoothie? Jeg har. Overraskende nok smaker det herlig når det blandes med frukt. Det høres spennende ut. Kanskje jeg burde prøve det. Leksjon 13. Byeventyr. Å utforske forskjellige byer underveis er en så spennende opplevelse, ikke sant? Jeg kunne ikke vært mer enig. Hver by har sin egen unike sjarm og overraskelser som venter på å bli oppdaget. Nettopp.
Jeg synes ofte at høydepunktet på reisene mine er å snuble over skjulte perler. Å, absolutt. Det er noe spennende med å vandre gjennom ukjente gater. Og maten? Jeg tror hver by har sine egne kulinariske spesialiteter som man må prøve. Det er virkelig et eventyr å smake på lokale retter og smaker. Når vi snakker om mat, har du noen gang besøkt en by kjent for sin gatemat? Ja, jeg besøkte en gang en by hvor gateselgerne tilbød et utvalg av lekre snacks. Det høres herlig ut. Jeg kan bare forestille meg hvor fristende det må ha vært å prøve alt. Leksjon 14. Reservasjoner er viktige. Har du noen gang lagt merke til hvor populær den nye restauranten har blitt? Det har jeg absolutt. Det er helt avgjørende å reservere bord der, spesielt i rushtiden. Ja, virkelig. Sist gang jeg dro uten en, endte jeg opp med å vente i over en time. Det høres ganske frustrerende ut. Jeg kan tenke meg at det blir utrolig travelt, spesielt i helgene. Ja, jeg lærte leksa mi på den harde måten. Nå ringer jeg alltid på forhånd. Det er lurt. Det er mye bedre å ha et garantert bord enn å bli stående utenfor. Nettopp. Jeg forstår ikke hvorfor noen tar sjansen. Kanskje de tror de vil være heldige, men flaks er ikke strategi når det gjelder å spise ute. Veldig sant. Jeg tror jeg skal begynne å dele dette rådet med vennene mine. Leksjon 15. Jesse Chisholms reise. Har du noen gang hørt om Jesse Chisholm? Reisene hans var ganske bemerkelsesverdige. Ja, det har jeg. Han møtte en rekke utfordringer ved å krysse indianerstammene i Badlands. Det er fascinerende hvordan han klarte å navigere i disse forræderske terrengene, ikke sant? Absolutt. Jeg kan bare forestille meg farene han møtte på en slik reise. Ikke sant? Han må ha vært utrolig ressurssterk for å overleve disse møtene. Jeg lurer på hvordan han kommuniserte med stammene han møtte underveis. Det er et interessant poeng. Jeg antar at han måtte stole på gjester og delte erfaringer. Det er virkelig imponerende hvordan handel brakte forskjellige kulturer sammen i den tiden. Det er det virkelig. Hans ettermæle som pelshandler er fortsatt betydelig selv i dag. Leksjon 16. Pizzapreferanser. Hva er dine favorittpizzafill? Jeg pleier å velge mozzarellaost, pepperoni og noen skivede grønnsaker. Det hørtes deilig ut. Jeg foretrekker selv en klassisk margherita-pizza. Og enkelheten med fersk basilikum og tomater er virkelig tiltalende. Ja, og det er et flott alternativ hvis man ønsker å holde det lett. Det kan jeg sette pris på. Men jeg synes litt krydder gir pizzaen karakter. Det er et godt poeng. Kanskje vi burde prøve en sterk pepperoni neste gang? Nå snakker du mitt språk. Et lite spark kan løfte hele opplevelsen. Jeg gleder meg til pizzaeventyret vårt.
Det blir en herlig kulinarisk utforskning. Leksjon 17. Jordens unike måne. Har du noen gang tenkt på hvor unik jorden er blant planetene? Det har jeg, spesielt med tanke på at den har en så stor måne sammenlignet med størrelsen. Nettopp. Det er ganske uvanlig, og det påvirker mange aspekter av livet her. Liker du tidevannet? Det påvirkes betydelig av månens gravitasjonskraft. Nettopp. Det er fascinerende hvordan noe så langt unna kan ha en slik innvirkning. Jeg synes det er bemerkelsesverdig at mange kulturer har myter rundt månen. Ja, månen har inspirert utallige historier og legender gjennom historien. Jeg lurer på hvordan livene våre ville forandret seg hvis vi ikke hadde noen måne i det hele tatt. Det er en spennende tanke. Kanskje nettene våre ville vært mye mørkere og mindre magiske. Leksjon 18. Utgangspunkter. Når man starter et prosjekt, hvor mener du man bør starte? Det er et grunnleggende spørsmål. Jeg stiller meg ofte spørsmål om hvor vi kan sette utgangspunktet vårt. Jeg tror det er viktig å identifisere kjerneproblemet før man går videre. Absolutt. Uten klarhet kan man lett gå seg vill i prosessen. Det er viktig å legge et solid grunnlag for enhver bestrebelse. Ja, og det hjelper ofte å visualisere sluttmålet også. Det er en god strategi. Den kan gi motivasjon gjennom hele reisen. Jeg er enig. Å sette seg klare mål kan hjelpe en gjennom utfordringer. Kanskje vi burde tenke gjennom noen mulige utgangspunkt for vårt neste prosjekt. Leksjon 19. Samarbeidsverktøy. I teknologiens tidsalder, hvordan styrer du prosjektene dine? Jeg bruker vanligvis samarbeidsverktøy for å holde alt organisert. Det er et klokt valg. Jeg bruker også programvare for prosjektledelse for å effektivisere oppgaver. Det gjør kommunikasjonen mye enklere, ikke sant? Ja, det er utrolig gunstig å kunne dele oppdateringer i sanntid. Jeg kan ikke forestille meg å gå tilbake til de gamle måtene å styre prosjekter på. Det kan ikke jeg heller. Effektiviteten som oppnås er bemerkelsesverdig. Har du et favorittverktøy som du synes er spesielt nyttig? Det gjør jeg. Jeg synes det gir bedre oversikt over fremdrift og tidsfrister. Leksjon 20. Familiebånd. La meg fortelle deg om familiestrukturen. Min besteforeldrene mine har 2 sønner. Det er interessant. Så, en av dem er faren din, ikke sant? Ja, og den andre er onkel Bill. Er onkel Bill gift? Det er han virkelig. Han er gift med tante Susan. Det høres herlig ut. Familiesammenkomster må være ganske hyggelige. Det er de. Det er alltid latter og historiefortelling rundt middagsbordet. Jeg kan tenke meg det. Det er fantastisk å ha en sammensveiset familie. Absolutt. Familiebånd skaper en følelse av tilhørighet som er uerstattelig.
Leksjon 21, uventede steder. Har du noen gang besøkt et sted som har overrasket deg? Etter min mening gir reising definitivt rom for uventede oppdagelser. Jeg er helt enig. Noen ganger finner man de beste opplevelsene utenfor allfarvei. Ja, disse skjulte perlene forteller ofte de mest fascinerende historiene. Jeg husker at jeg besøkte en liten landsby som ikke engang var på kartet. Det høres eventyrlig ut. Hva fant du der? Jeg oppdaget en lokal festival som var livlig og full av liv. Så fantastisk. Det må ha vært en forfriskende forandring fra turistattraksjonene. Det var det absolutt. Det er disse tilfeldighetene som gjør reisen verdt det. Leksjon 22, ballongdilemmaer. Har du noen gang følt deg overveldet av ansvar? Ja, jeg føler det som om de tynger ned livets ballong. Det er litt av en metafor. Jeg forstår presset det kan skape. Jeg hører ofte stemmer inni meg som antyder at hvis jeg blir ombord på denne dyrebare lasten, vil jeg møte vanskeligheter. Det er en dyp tanke. Det er avgjørende å vite når man skal gi slipp på byrder. Ja, det er sant. Noen ganger må litt vek slippes for å flyte fritt igjen. Det handler om å finne balanse, ikke sant? Ja, og erkjenne hva som virkelig betyr noe i livene våre. Vi bør minne oss selv på at det er helt greit å be om hjelp når vi trenger det. Leksjon 23, dekorasjonsideer. Gleder du deg til den kommende strandfesten? Å, det høres gøy ut. Vi kan pynte med skjell og palmer, ikke sant? Ja, det ville skapt en herlig tropisk atmosfære. Jeg kan allerede se for meg at dekorasjonene vil gi arrangementet et levende preg. Absolutt. Det vil transportere alle til et solrikt paradis. Jeg tror at riktig innredning kan sette den perfekte stemningen. Jeg er enig. Det handler om å skape et innbydende miljø for alle. Kanskje vi også burde vurdere noen strandtemaleker? Det er en fantastisk idé. Det vil gjøre festen enda mer minneverdig. Leksjon 24, eventyr i nærheten. Jeg har hørt om en koselig liten kafé. Det høres perfekt ut. Er det i nærheten? Jeg vil gjerne prøve det. Ja, det er bare noen kvartaler unna her. Så fantastisk. Jeg liker å oppdage nye spisesteder. Jeg også. Det er noe spennende med å utforske lokale perler. Tror du de har uteservering? Jeg tror de gjør det, noe som ville være perfekt for å nyte den friske luften. Det høres deilig ut. Jeg foretrekker å spise ute når det er mulig. Jeg deler dine følelser. Det er noe spesielt med å spise ute i det fri. Leksjon 25, næringsrike alternativer. Jeg har nylig endret spisevanene mine.
Å ja? Hva har du gjort annerledes? Jeg erstatter usunne snacks med næringsrike alternativer som frukt eller nøtter. Det er en fantastisk tilnærming. Har du lagt merke til noen endringer? Ja, jeg føler meg mer energisk utover dagen. Det er flott å høre. Det er utrolig hvordan mat kan påvirke energinivået vårt. Jeg har også begynt å nyte smoothies laget av ferske ingredienser. Smoothies er deilige. De kan være både næringsrike og forfriskende. Nettopp. Jeg synes de er perfekte som mellom måltider. Leksjon 26, butikkmøte. Perfekt. Jeg møter deg ved butikkinngangen. Flott. Er det noe spesielt du ønsker at jeg skal ta med? Kanskje du kunne kjøpe litt snacks til turen vår? Absolutt. Hva slags snacks foretrekker du? Jeg liker variasjon, men sunne alternativer ville vært ideelt. Høres bra ut. Jeg skal se etter noen fruktbarer og nøtter. Det hadde vært perfekt. Jeg setter pris på hjelpen din med dette. Ikke noe problem i det hele tatt. Det er alltid morsommere å forberede seg sammen. Jeg er helt enig. Jeg gleder meg til eventyret vårt. Leksjon 27, treningsfasiliteter. Jeg gleder meg til å starte treningsreisen min på det nye treningssenteret. Det høres perfekt ut. Finnes det håndklær på treningsstudioet? Ja, de tilbyr håndklær, noe som er ganske praktisk. Det er fantastisk. Det gjør det mye enklere å dra på treningssenteret. Ja, virkelig. Jeg setter pris på at jeg ikke må ta med min egen hver gang. Nettopp. Det er én ting mindre å bekymre seg for når man trener. Og har du sjekket utstyret deres ennå? Det har jeg. De har en rekke maskiner og vekter tilgjengelig. Det er fantastisk. Jeg gleder meg til å prøve dem alle ut. Leksjon 28, avhengighet av dingser. Har du lagt merke til hvor avhengige vi har blitt av dingser? Jeg vet, ikke sant? Det har blitt en så integrert del av hverdagen vår. Absolutt. Jeg lurer noen ganger på hvordan vi klarte oss før smarttelefoner. Det er utrolig. Nå har vi alt lett tilgjengelig. Ja, det er sant. Fra kommunikasjon til underholdning, dingser gjør alt. Noen ganger er jeg imidlertid bekymret for å miste den personlige kontakten. Det er en berettiget bekymring. Det er viktig å finne en balanse. Ja, kanskje vi burde planlegge dager uten dingser av og til? Det høres ut som en god idé. Det kan hjelpe oss med å gjenopprette kontakten. Leksjon 29, jordbruksmuligheter. Har du noen gang tenkt på potensialet for jordbruk? Ja, man kan tjene penger på å dyrke avlinger og selge dem i Europa. Men for å lykkes, trenger de en billig og pålitelig måte å transportere varer på.
Det er sant. Logistikk spiller en betydelig rolle for lønnsomheten. Nettopp. Uten en solid plan er det kanskje ikke verdt innsatsen. Det kan absolutt være utfordrende, men belønningene kan bli betydelige. Jeg lurer på hvilke typer avlinger som vil være mest lønnsomme. Kanskje økologiske produkter? Det ser ut til å være et voksende marked for det. Det er et utmerket poeng. Det hadde vært interessant å utforske videre. Leksjon 30. Sikkerhetsregler. Jeg leste nylig noen reisetips for sikkerhet. Og, hva nevnte de? De nevner også at man ikke skal ta imot ting fra fremmede. Det er et viktig råd. Fare fra fremmede bør alltid tas på alvor. Absolutt. Det er bedre å være på den forsiktige siden. Jeg er enig. Stol på magefølelsen din når det gjelder sikkerhet. Ja, og det er lurt å alltid være oppmerksom på omgivelsene sine. Nettopp. Å være forsiktig kan forhindre mange potensielle problemer. La oss alltid ha disse tipsene i bakhodet når vi reiser sammen. Leksjon 31. Oppdag bekvemmelighet. Jeg fant nylig et virkelig praktisk sted for vårt neste møte. Det er fantastisk. Hvordan kom du over dette stedet? En venn anbefalte det, og jeg ble positivt overrasket over hvor lett tilgjengelig det var. Jeg setter pris på et sted som er lett å nå, det sparer så mye tid. Nettopp. Det vil gjøre at vi kan fokusere på diskusjonene våre i stedet for å reise. Hvilke funksjoner tilbyr dette stedet som det synes er tiltalende? Det har rikelig med parkeringsplasser og en komfortabel atmosfære for produktive samtaler. Det er virkelig viktige elementer for et vellykket møte. Jeg tror vi vil synes det er et utmerket valg for våre behov. Leksjon 32. Kulinariske eventyr. Jeg har tenkt på hvilke indiske retter jeg burde prøve. Noen forslag? Du må ikke gå glipp av nånbrød med karri, det er rett og slett herlig. Det høres deilig ut. Hva med biryanien? Er det verdt å prøve? Absolutt. Biryani er en smakfull rett som mange elsker. Jeg gleder meg til å nyte disse rettene. De høres ut som et sant kulinarisk eventyr. Du vil ikke bli skuffet, krydderne og aromaene er fengslende. Jeg gleder meg til å utforske mer om indisk mat og dets mangfold. Hver rett har sin egen unike historie, det er fascinerende å lære om dem. La oss planlegge en fest snart. Jeg vil oppleve alt. Leksjon 33. Forstå avtaler. Vi bør diskutere vilkårene før vi går videre med avtalen. Absolutt. La oss begynne med å skissere hovedpunktene som trenger avklaring. Det er viktig å sørge for at vi begge er enige om forventningene. Jeg er helt enig, tydelig kommunikasjon er viktig for en smidig prosess.
Skal vi etter tur oppsummere hvert begrep for å unngå misforståelser? Det høres ut som en praktisk tilnærming. Det vil hjelpe oss å holde oss organiserte. Jeg setter pris på at du er villig til å samarbeide om dette. Det gjør ting enklere. Sammen kan vi navigere gjennom detaljene med letthet og selvtillit. La oss sørge for at alle aspekter er grundig forstått før vi endelig tar stilling. Leksjon 34. Taxiarrangementer. Jeg vil gjerne ordne en taxi til flyplassen for min kommende tur. Selvfølgelig, Essier. Når ønsker du at taxien skal ankomme? Jeg tror henting tidlig om morgenen vil være ideelt for flyreisen min. Det høres rimelig ut. Jeg skal sørge for at alt blir planlagt deretter. Takk for at du er så imøtekommende. Det gjør prosessen mye enklere. Det var en glede. Er det noe annet du ønsker hjelp med? Kanskje en påminnelse om å sjekke reisedokumentene mine før avreise? Jeg skal sette opp en påminnelse for deg. Det er viktig å ha alt i orden. Jeg setter pris på hjelpen din. Det lindrer noe av reisestresset mitt. Leksjon 35. Kunstneriske prosesser. Jeg synes det er fascinerende hvordan skildringer av scener og hendelser har utviklet seg over tid. Ja, det var sant. Prosessen med å lage trykk, som litografi, ble populær i nord. Litografi er en ganske interessant teknikk. Den gir mulighet for intrikate design. Absolutt. Det revolusjonerte måten kunst ble reprodusert og distribuert på. Jeg beundrer hvordan kunstnere bruker denne metoden for å nå et bredere publikum. Det er bemerkelsesverdig hvordan kunst kan knytte sammen mennesker på tvers av ulike kulturer. Jeg skulle gjerne lært mer om litografiens historie og innvirkning. Det ville være en fantastisk utforskning. Kunst forteller så sterke historier. La oss fordype oss i dette temaet sammen. Det vil garantert være opplysende.